Britisk språkforsker spør hvorfor er det så mange dialekter i noen land, men så få i andre? Se på Norge, Storbritannia og Polen. Hei og velkommen. I denne videoen vil jeg lese en god tekst på norsk som jeg har skrevet selv. Det dreier seg om det store antallet regionale dialekter i Norge og Storbritannia, så vel som det overraskende lille antallet dialekter i Polen. Det er interessant å legge merke til hvor mange regionale dialekter det finnes i noen land, og hvor få av dem det finnes i andre. I Norge kan du jo kjøre 10 km fra en kommune til en annen, og dialekter endrer seg litt. I Storbritannia skal det være mer enn 300 regionale dialekter, men i Polen er det annerledes. Men riktig nok snakker folk dialekt i den industrielle provinsen Øvre Schlesien i tillegg til fjellstrøkene i Sør-Polen. I et annet område, nord i landet, så snakker de et annet språk som heter kasjubisk, og lengst øst i landet så snakker folk med et pent syngende tonefall som høres virkelig varmt og vennlig ut. Men hvis ei kvinne fra byen Olsztyn i nordøst snakker med en mann fra Breslau i sørvest, så høres de nesten like ut. Selv om avstanden mellom disse byene er 380 km, så hører hun ikke at han kommer fra andre siden av landet, og omvendt. I Norge hadde dette nok vært utenkelig. For eksempel Nordreisa i Nord-Troms er bare 144 km i luftlinje fra Senja i Midt-Troms. Men det finnes jo åpenbare forskjeller mellom dialektene deres. I Nordreisa sier man «Kaffe du liker ikke å fiske». Men på Senja så lyder det «Kaffe du liker ikke å fiske». Og hvis en kvinne fra Liverpool kommer inn på en bar i Manchester og bestiller en øl, så hører bartenderen med det samme at du ikke er lokal. Og hvor langt er det fra Liverpool til Manchester? Bare 50 km. Forresten, jeg kan ikke la være med å legge merke til at de nordnorske dialektene blir inndelt som vestnorske dialekter, selv om Troms og Finnmark er Norges østligste fylke. Men når det gjelder tonefall, så ligner de jo virkelig dialektene i Hordaland, Sogn og Fjordane og de beste delene av Møre og Romsdal, at de har høy tone. De østnorske dialektene har jo derimot lav tone. Men Norge, Storbritannia og Polen har én ting felles. Veldig pene landskap. Fjellene og bakkene, innsjøene, skogene og strendene i alle disse landene er fantastiske. Glem ikke å gi meg tommelen opp. Skriv en kommentar og abonner på kanalen min. Takk for at du så på denne videoen. Ha en riktig god dag. Hei da!